det jeg vil si, det at når jeg kom opp hit i galleriet, så fikk jeg en sånn wow-opplevelse. Og fikk inntrykk som ga meg mye positiv energi og glede. Anbefaler å ta en tur, altså. Wow, jeg anbefaler. Virkelig folk å ta en tur innom den dama her. Det gjorde noe med meg, så jeg er så langt unna å kjøpe et maleri. Fantastisk! Ja, veldig. Ja. Hvordan er denne utstillingen sammenlignet med andre utstillinger du har vært på? Det er nettopp det. Altså, til og med mannen min, han kjente på noe her som vi ikke har kjent på før. Glede, ro. Ha noe mer? Ja, så hyggelig. Hva synes du, så er 1-10 om utstillingen? 10+! Ja!